Kjære alle sammen, velkommen til forskningsseminaret som arrangeres her I Vitensenteret I Oslo I dag. Vi skal snakke mer om forskningsformidling, og vi har kalt seminaret fra forskning til bedre praksis. Vi skal høre fra fem spennende innledere, og vi I stiftelsen NAM, vi opptatt av formidling av flere årsaker, og det for å gjøre selvfølgelig forskningen bedre kjent og tilgjengelig. Vi ønsker at det utvikles kvalitet I tjenestene til bedre modeller og forsknings- og helsemetoder, og det som kommer til bedre til brukerne til bruk. Brukerne til nytte, og vi ønsker å vite mer om hva som funker og ikke funker I forskningen. Vi jo en ganske stor finansiør I Norge, og vi har vært opptatt av åpenhet I forskning, at forskning skal registreres, at det skal ikke være skjevheter som skjer underveis I forskningen, og at det skal være etterrettelig. Og vi mener at det viktig både for at brukerne skal få riktig informasjon, at helsetjenesten også skal få riktig kunnskap, men også fordi at det mennesker som stiller kroppen sin til disposisjon, og at det et demokratisk, en menneskerettighet nærmest, og også få vite hva kroppene våre brukes til. Kunnskap skal jo være tilgjengelig for alle, tenker vi, og særlig den tiden vi lever nå med så mye informasjon og så mye kunnskap, så tenker jeg at her det viktig å holde tunga rett I munnen, og det stiller også et stort krav til forskerne. Ikke minst den siste diskusjonen som vi har hatt I Norge om formuesskatt, om det skaper flere arbeidsplasser eller ikke. Debatt rundt Frischsenteret og kvaliteten på den forskningen synes jeg veldig spennende, og ser frem til å lese mer om det. Men her I dag så skal vi ha en drøy time med inspirasjon, og vi håper jo at flere av dere som følger seminaret har lyst til å formidle mer etter dette seminaret, og kanskje dere også kan bli bedre til å formidle etter dette seminaret. I hvert fall seminaret tas opp og blir lagt ut på YouTube for dere som har lyst til å dele det videre med andre. Men først, det ikke uten grunn at vi her I Vitensenteret. Kreftforeningen jo en sentral og viktig del av stiftelsens stam, og dette har blitt en arena for populær vitenskapelig formidling som vi I stiftelsen dam og andre har brukt og benyttet oss mye av. Så vi veldig glad for her og da for å være her, og Ingvild Mo, som prosjektleder for Kreftforeningens Vitensenter, skal fortell oss litt mer om det. Vær så god. Tusen takk. Ja, velkommen til Kreftforeningens Vitensenter. Og tusen takk for at jeg får lov til å være med og benytte muligheten til å skryte av Vitensenteret. Og benytte gladelig muligheten til å fortelle kort om hva det vi og hva det vi ønsker å kommunisere med senteret vårt. Mange av dere vet det kanskje, men Kreftforeningen den største ikke-statlige bidragsyteren til kreftforskning I Norge. I 2019 så ga vi hele 220 millioner til forskning. Dette vi veldig stolte av, og det viktig for oss, og vi ønsker også å vise ut hva det vi jobber med, og vi ønsker å synliggjøre jobben vi gjør. Så derfor så laget vi et senter hvor besøkende kan komme innom og lære om kreft selv. Vi åpnet dørene på Verdens kreftdag I 2018, og siden da har vi hatt over 30 000 besøkende her. Det et pent tall som vi veldig stolte av. Så hva Vitensenteret sånn helt konkret? Jo, vi et toetasjes opplevelsessenter som skal skape nysgjerrighet og øke kunnskap om kroppens biologi, kreftforskning og teknologi. I første etasjen, her hvor vi sitter I dag, som vi også kan kalle studio på en måte, der arrangerer vi vanligvis seminar, det workshops, det folkemøter rettet mot befolkningen, og det også mulig leie lokale. Vi synes jo selvfølgelig at dette en sånn unik og spennende arena for alle typer arrangement, så det bare å ta kontakt for leie. Og vi, I likhet med mange andre, måtte jo omstille oss når koronaen kom. Så per I dag så det ikke så mye fysiske arrangement her. Det gjorde jo at vi I løpet av kort tid måtte etablere en ny kommunikasjonskanal, og det gjorde vi med å sette I gang med webinar. Vi veldig stolte av det vi har fått til på webinarfronten,
Og innen året omme så har vi faktisk arrangert over 60 webinar av høy kvalitet fra studioet vårt. Det gjør at vi når ut mange, vi snakker tusenvis, og da når vi ut nasjonalt og ikke bare lokalt i Oslo. Vi får mye fine tilbakemeldinger fra vår målgruppe om at tilbudene våre nå også er tilgjengelig digitalt. Når det er sagt, så er jo mange av de webinarene vært mulig å gjennomføre, faktisk noen av våre beste, nettopp med midler fra DAM, så benytter muligheten til å si tusen takk for det samtidig. Underetasjen vår, der står altså opplevelsene i kø. Etasjen er full av interaktive installasjoner, hvor besøkende lærer ved å eksperimentere selv. Der kan du lære om hvordan kreft oppstår, hva du kan gjøre for å forebygge, hvordan stille en diagnose, og hvordan kreftbehandling har utviklet seg gjennom tidene. Vi vet jo at kreft er et tema som oppleves som tungt. Det er skummelt for veldig mange. Så for oss har det vært viktig å tilnærme oss dette med å lage en litt mer leken og aktiv tilnærming til tema. Det skal være gøy, engasjerende og overraskende å besøke oss. Det mener vi har lyktes bra med. Det er mange samarbeidspartnere som har bidratt til flere av installasjonene vi har her. Og vi er stolt av å vise fram at mange prosjekt og samarbeid vi har i hele senteret. Et eksempel skal nevnes, og det er samarbeidet vi har hatt med LMI, legemiddelindustrien, som var et nytt og unikt samarbeid hvor bransjen jobbet sammen om et viktig formidlingsprosjekt. Det resulterte i 4 interaktive installasjoner om behandlingsformer. Det går på cellegift, immunterapi, DNA og målstyrt behandling. Og jeg kan si med en gang at det senteret her, det ble ikke det samme etter at vi fikk de installasjonene på plass. Nå snakker vi lek og engasjement. Og det er morsomt, for det passer alle aldre, unge som voksne. Det bør oppleves. Så, hvem er den typiske besøkende i vitensenteret? Målgruppa er bred. Den er faktisk alle sammen. Litt vanskelig å definere hvem som er den typiske besøkende. Det er ikke noe typisk rød tråd der. Det er alltid fra fagpersoner, det er barnefamilier, det er unge som er opptatt av teknologi, og det er selvfølgelig mange som også har en personlig erfaring med kreft som sykdom, enten som pasient eller pårørende, og som er for å ønske å lære. Det de derimot har til felles, det er at de blir her i over en time i snitt når de først er på besøk her. Det er ganske bra. Og de gir utelukkende positive tilbakemeldinger på besøket. Vi synes jo det er kjempefint, for vi ser jo at folk kommer inn her. De er skeptiske, de lurer veldig på hva kreftsenter er. Og det forstår jeg jo. Og det er veldig fint for oss å se at de går ut herfra med lavere skuldre og lysere håp for fremtiden. Så av de 30 000 besøkende som er her, har vært der, så har over halvparten av de vært innom på lørdager og søndager. Da er senteret åpent og gratis for publikum. Og mye av grunnen til at vi kan ha det åpent i helgene er jo fordi vi har en gjeng med fantastisk fine frivillige, 50 stykk faktisk, som stiller opp og er vertskap, de er ambassadører, de holder omvisninger, de holder dørene åpne, og de tar også å både planlegge og gjennomføre diverse arrangement på helgebasis. Det er foredrag, pop-up yoga, filmvisning, masse forskjellig, alt også med gratis inngang for alle. Den mest populære aktiviteten vi har, det er workshops med perling av Fuck Cancer-armbånd. Det har tatt helt av. Det har vært fast en gang i måneden. På det meste har det vært 500 mennesker innom for å perle på en dag. Da var det kø rundt hele kvartalet. En ganske spesiell og fin dag. Men vi ser at det skaper et engasjement, og vi når ut til mange. Det er mange som har lyst til å bidra og gjøre en innsats for en god sak. Og de kan sitte her i 10 minutter, 10 timer, 3 timer og perle så lenge de vil. Fun fact om det. I fjor så ble det solgt armbånd for over 4 millioner kroner som gikk uavkortet til kreftforskning. Vi har også skoleklassebesøk og tilbyr undervisningsopplegg som er tilpasset læreplaner og kompetansemål for 10. klasse og opp til og med videregående nivå. Der bruker vi installasjonene aktivt som en del av undervisningsopplegget, får også der positive tilbakemeldinger, og vi er glad for å nå ut til en målgruppe som er viktig for oss. Så med Kreftforeningens vitensenter så håper vi å fortsette å skape engasjement rundt forskning og innovativ teknologi i kampen mot kreft. Vi tror på at spredning av kunnskap stopper spredning av kreft. I dag overlever 3 av 4 kreft. Det er dobbelt så mange som 50 år siden. Det viser at kreftforskning nytter.
og i vitensenteret, så kan dere lære mye mer om det. Håper vi ser mange av dere her på et senere tidspunkt. Takk for meg. Tusen takk. Nå hadde ikke jeg vært på vitensenteret nå, så hadde jeg i hvert fall hatt veldig lyst til å dra hit. Så bra. Men utrolig flott senter som har kommet i gang her i regi av Kreftforeningen, og jeg vil absolutt anbefale alle om å ta turen hit. Mm. Takk skal du ha. Da skal vi gå videre, og jeg kalte jo hele seminaret for det som var titlen på ditt foredrag, Audun. Så det var jo for å ta Steffen stor honnør til ditt foredrag. Det er jo du som skal ha fått mest tid til å snakke hos oss i dag. Velkommen. Du er fagsjef for forskningskommunikasjon ved Høgskolen Kristiania, rett nede i gata her. Og du har skrevet flere fagbøker om forskningskommunikasjon. Vi vet at du er nysgjerrig av natur, og at du er interessert i mange ting. Men at du liker å finne og lete etter og løfte frem skatter i hemmelige skatter i forskningen. Og du er også opptatt av en praktisk tilnærming til formidling, så vi ser frem til å få noen tips og triks fra deg her i dag. Så da gir jeg ordet til deg. Vær så god. Velkommen til oss. Takk for denne introduksjonen, og jeg er jo veldig glad for at Stiftelsen DAM setter forskningskommunikasjon på dagsorden. Riktig god morgen. Jeg har en drøm, eller i hvert fall en ambisjon, et mål med dette innlegget. Jeg ønsker å bidra til å inspirere til at minst en av dere gjør noe annerledes enn dere har gjort før, etter at dere har hørt på dette innlegget. Jeg skal snakke om forskningskommunikasjon fra forskning til bedre praksis. Det er altså et tema som ikke bare handler om å få medieoppslag og skrive kronikker. Det handler om å bidra til rett og slett et bedre samfunn, bidra til å omsette kunnskap i en bedre praksis, smartere måter å gjøre ting på, nye produkter, nye tjenester. Mitt navn er altså Audun Farbrot. Jeg jobber til daglig som fagsjef for forskningskommunikasjon ved Høgskolen Kristiania. Den jobben, rollen, består i å utfordre, motivere og trene forskere til å bli enda flinkere til å dele kunnskapen med de som kan ta den i bruk. I praksis handler det ofte om å få folk til å gjøre ting de ikke hadde tenkt at de skulle gjøre, som de ikke har spesielle initiativer for å gjøre, og som de i hvert fall ikke har tid til å gjøre. Så er det rart at jeg synes det er utrolig morsomt når vi da får det til. Jeg skal i praksis holde tre lynkorte miniforedrag. Jeg skal svare på tre spørsmål. For det første skal jeg snakke litt om hva er forskningskommunikasjon. Det andre temaet jeg skal berøre er hvorfor i all verden skal forskere bruke tid på forskningskommunikasjon og formidling. Og det tredje spørsmålet jeg har tenkt til å ta opp er hva kan kommunikatører, kommunikasjonsrådgivere gjøre for å få disse travle forskerne, ekspertene med på leken. Så da starter jeg ut med det første temaet. Og da har jeg tatt med meg et sitat fra en professor og samfunnsforsker, Nils Kristi, som har utgitt en pamflett om forskningskommunikasjon, Små ord for store spørsmål. Å forme ord er storslagen virksomhet. Ord kan skape broer hvis du lykkes i å bruke de ordene og begrepene som folk forstår, men det kan også skape sperrer hvis du tviholder på fagbegrepene, stammespråket, forkortelsene som vi er så glad i, vi som jobber innenfor forskning og utdanning. Kommunikasjon er et ord vi har hentet fra latin. Det betyr å gjøre felles, så det er ikke nok at du er innmari god til å overbevise, overtale, fortelle, skrive, snakke om det du holder på med. Du er nødt til å klare å presentere det sånn at du på et eller annet vis skaper kontakt med de du kommuniserer med. Her har jeg tatt med den eneste modellen jeg har tenkt å vise i dag. Et veldig forenklet verdensbilde, hvor jeg deler verden opp i to universer. Det ene universet er vi som forsker med midler fra Stiftelsen DAM, eller på andre områder er fageksperter og forskere. Det andre universet består av mennesker, og det er ikke alltid vi er opptatt av helt de samme tingene. Når vi er fagfolk, så holder vi på med komplekse problemstillinger og temaer. Når vi er folk, og det er vi også når vi er utenfor vår egen fagrolle, så har vi våre interesser og oppfatninger. Og så har jeg likevel en naiv forestilling om at det finnes et sted hvor disse to universene overlapper.
Og da er jo utfordringen for deg som skal kommunisere forskning og faglig innsikt, er jo å presentere det sånn at det oppleves interessant for de du skal kommunisere med. Ikke fordi du skal begrense kommunikasjonen til det lille som eventuelt måtte være i dette overlappende området, men for å så en nysgjerrighet, interesse som gjør at folk har lyst til å lære mer om det temaet du er opptatt av å brenne for. Så nå har jeg tenkt til å avsløre X-faktoren i forskningskommunikasjon. Det er nemlig ikke nok og tilstrekkelig å gjøre kunnskap forståelig, selv om det kan være vanskelig nok. Du må også presentere din kunnskap slik at det oppleves som relevant og også interessant for de du ønsker å kommunisere med. Og hvem er det som da bestemmer om du da lykkes i å dele kunnskap og kommunisere innsikten? Det hjelper ikke at du selv er innmari fornøyd med hvordan du har skrevet eller hvordan du har formidlet budskapet, hvis ikke mottakerne er enige med deg. Så det er publikum som bestemmer, det er leseren, det er den som hører på deg, som bestemmer om du har lykkes i å dele, i å gjøre kunnskapen felles. Her har jeg tenkt å oppsummere denne første lille minitema med da fire kjennetegn på god forskningskommunikasjon. For det første må formidlingen være forståelig, og fordi du da kommuniserer med. Den må oppleves som relevant, den må være interessant, og det fjerde, den må være faglig basert, gjør det mulig for andre å sjekke ut hva du baserer deg på. Så er det det andre hovedtemaet jeg tenkte til å snakke om nå, er hvordan, eller hvorfor i all verden skal forskere bruke tid på formidling og forskningskommunikasjon? Det vil jeg gjøre gjennom et praktisk eksempel som illustrerer hva du kan få ut av å bruke litt tid på å dele kunnskapen med de som kan ta den i bruk. Her har jeg tatt med meg et ikke helt tilfeldig valgt eksempel, men sånn kan forskning se ut. Dette er en forskningsartikkel som da er en studie som jeg selv har gjort sammen med professor Linda Lai ved Handelshøyskolen BI. Men det kunne vært en rapport, det kunne vært en undersøkelse, det kunne vært beskrivelsen av et forskningsprosjekt, det kunne vært designet på forskningsartikler er helt like på tvers av alle områder, så dette kunne også ha vært et prosjekt som hadde vært finansiert av Stiftelsen DAM for den saks skyld. I dette tilfellet så sammenlignet vi presenterte forskning og artikler om forskning med ulike overskrifter for å se på effekten av dette. Vi så blant annet på en studie som hadde vært gjort av hva er det som skjer med folk som får makt. For eksempel går inn i en lederrolle eller blir president i USA eller hva det nå måtte være. For de fleste av disse som da går inn og får mer makt, så gjør det noe med dem. De forandrer seg. Det gjelder ikke alle, men et sted mellom 75% og 80% av alle forandrer seg, og da ikke nødvendigvis til det mer sympatiske. Vi blir mer opptatt av oss selv. Vi blir mer opptatt av å se på andre som da brikker du kan flytte på, enn selvstendig tenkende aktiviteter, og vi gjør en del ting som vi ellers ikke ville gjort. Og her burde jeg vel kanskje ikke sagt vi, håper jeg, men folk som går inn i maktposisjonene gjør noe. Og da, vi presenterte denne studien med to ulike overskrifter, med eksperimenter på Twitter. Det ene er ruset på makt, som var en beskrivende overskrift. Det andre var, er sjefen din blitt beruset av makt? Og da kan du kanskje tenke deg hvem av disse overskriftene som fikk flest til å klikke seg inn på. Og ja, du har helt rett. Er sjefen din blitt beruset av makt? Er den som fikk desidert flest klikk? Nå var det mange som leste den andre overskriften også. Vi gjorde dette på tvers av ulike fagområder. Systematisk sett så fikk vi vel i overkant av 2,5 ganger så mange klikk, det vil si folk som klikket seg inn for å lese mer, ved å bruke spørsmålstegn i overskriften, sammenlignet med en beskrivende journalistisk overskrift. Og så er jo den forskningsartikler er forskningsartikler. Hva er det du gjør for å løfte den ut? Og da er den, kunne jo selvfølgelig ha delt lenke til den nettversjonen av forskningsartiklen, men det er ikke sikkert at du hadde fått frem budskapet så veldig mye bedre til så mange flere. Så her er den utfordringen som handler om hvordan gjør du forskning og kunnskap relevant og interessant? Da er det 4 spørsmål du kan stille deg. Og da starter det ut, og det er ikke sånn det står i forskningsartiklene, men hva er det viktigste du har funnet ut? Hva er konklusjonene? Det andre spørsmålet jeg vil utfordre deg til å svare på er, hvordan har du kommet frem til dette? Og det tredje du bør reflektere over, hvorfor er dette viktig?
Og det fjerde, der forskere og fageksperter av og til må tvinges litt ut av komfortsonen. Hva kan dette brukes til, eller litt sånn mykere? Hvilke praktiske implikasjoner kan dette tenkes å ha? Og da er det jo viktig å leve som vi lærer. Så da skrev vi en artikkel, en formidlingsartikkel, som kom på å trykke i Dagens Næringsliv, som da enten er på papir eller bak en betalingsmur. Men da har vi likevel et tekstinnhold som vi også kan legge ut på en åpen nettside. Da har du en lenke som vi kan dele i sosiale medier. For eksempel på Twitter, der vi da gjennomførte eksperimentene på denne studien. Og her er da hensikten med denne meldingen her, er å få flest mulig til å klikke seg inn på artiklen, som også har referanse og lenke til originalvaren, forskningsartiklen. Det var ikke noe grunn til å begrense denne formidlingen til norske forhold, så da lagde vi en engelsk versjon. Denne ble plukket opp av et magasin som heter Forbes Magazine og publisert både i en papirutgave og i nettmagasin. I nettmagasinet så er det en lenke som går til forskningsartiklen. Og så kan man stille spørsmål, vil flere lese om forskning og da originalvaren, om den da deles i tradisjonelle sosiale medier? Før den ble kommunisert ut av fagfeltet, så var det 36 personer som hadde lastet ned denne forskningsartiklen. Dette er i denne sjangeren, så er ikke dette hverken godt eller dårlig. Dette er noe dessverre skjebnen til ganske mange forskningsartikler. Den får ikke spesielt mange lesere. Og så har vi da etter å ha delt den, så her viser vi her at dette er nå lastet ned. Selv om den ligger bak betalingsmur, så er den lastet ned over 5000. Det er for en kiosk velter å regne i denne litteratursjangeren. Hvis dere ser på presentasjonen her, så er det en kringle hvor det står et tall 109, og der står det et begrep som heter altmetric. For den som lurer på hva det er, så handler det om at forskning er ikke til bare for forskningens del, den er også til for samfunnets del. Så dette er et mål på den digitale synlighet og oppmerksomhet en forskningsartikkel har fått i både i sentrale nyhetskilder, i policydokumenter for departementer rundt omkring i verden, i innflytelsesrike blogger og andre kanaler for sosiale medier. Og en score på 109 plasserer denne artikkelen blant de vel 1,2% mest innflytelsesrike forskningsartikler, blant mer enn 12 millioner artikler som er vurdert med dette målet her. Det er litt kult, faktisk. Jeg har også gjennom eksempel illustrert at hvis du først har utviklet et innhold i en form som er relevant og interessant, en popularisert versjon, så kan du ved relativt enkle tilpasninger presentere den i ulike sjangere mot ulike målgrupper. Du kan ta den inn for eksempel og lave en installasjon her på Kreftforeningens vitensenter. Du kan lave et seminar der du kan ta og filme, sånn som vi gjør i dag, og legge ut det i etterkant. Lenke til det kan deles i sosiale medier, og det er nesten bare fantasien som setter grenser for hvordan du kan gjøre forskningen enda viktigere. Så kan man stille spørsmålet, kan forskningskommunikasjon i tradisjonelle medier og omtale på Twitter styrke den faglige anerkjennelsen? I så fall så ville det vært interessant for forskere å gjøre det. Dette er faktisk et forskningsspørsmål. En professor som heter Dietram Scheufele har sammen med kolleger gjennomført en studie blant toppforskere innenfor nanoteknologi, rundt 240 av dem. Alle har det til felles at de publiserer arbeidet sine i topptidsskrifter. Og så ble de intervjuet om deres kommunikasjonspraksis, i hvilken grad snakket de med journalister. Noen snakket ikke med journalister i det hele tatt, eller fikk medieomtale. Det vil vi også kunne kjenne igjen her i Norge. Mens andre snakket om alt de gjorde, og var opptatt av å dele og kommunisere det de hadde funnet ut. Og så kan man se på om dette betydde noe. Så gjennomførte de en undersøkelse av anerkjennelse til disse forskerne 12-18 måneder etter at undersøkelsen ble gjort. Og da fant de at de forskerne som da snakket med journalister, kommuniserte resultatene i et språk som var forståelig, hadde en høyere faglig anerkjennelse enn de som ikke gjorde det. Og den effekten ble forsterket om du ble omtalt i sosiale medier. Så forskningen viser ja, her er også en referanse. De som er interessert i å få tilsendt studien kan bare ta kontakt med meg, så sender jeg den gjerne. Her er da 16 grunner til å drive med forskningskommunikasjon. Jeg skal egentlig ikke gå gjennom alle, men jeg har illustrert dem gjennom eksempelet. En av de tingene som betyr du vil få flere til å lese forskningen din, den vil bli viktigere for samfunnet. Du kan bidra til en bedre praksis.
Og det kan til og med være innmari morsomt å gjøre det. Du blir i hvert fall invitert til morsomme ting. Du kan bli invitert til miljøer som er interessert i å bruke penger på å finansiere ytterligere kunnskapsutvikling. Og er det noe forskere er opptatt av og motivert av, så er det å få en frihetsgrad til å fortsette å fordype seg i faget sitt. Så skal jeg ta raskt det tredje spørsmålet. Og tredje tema. Hvordan i all verden kan vi som kommunikasjonsrådgivere få forskerne til å bruke tid på dette? Jeg sa jo i innledningen at dette er utgangspunktet ting de ikke har spesielle initiativer for å bruke tid på, og som de i hvert fall ikke har tid til. For noen år siden så begynte jeg i en ny rolle som forskningsformidler på Handelshøyskolen BI, og jeg var ny i rollen, jeg hadde jobbet som journalist, jeg hadde en slags trygghet i at jeg kunne en del om agendasetting og hva som skulle til for lykkes. Det jeg var litt usikker på var i hvilken grad jeg ville klare å etablere tillit hos de forskerne jeg skulle samarbeide med. Jeg startet litt mykt og forsiktig, tok kontakt med instituttleder og inviterte meg selv på et møte. En av de første svarene jeg fikk var denne e-posten som her ligger ute. Du har større nytte av direkte kontakt med andre personer enn meg. Som dessuten er av den oppfatning at forskningsformidling i form av popularisering er bortkastet tid. Andre får gjerne være uenige med meg, men det endrer ikke min mening. Kjempeinspirerende start på en jobb. Hadde jeg vært en sartere sjel, så er det ikke sikkert at denne karrieren hadde vart så lenge. Kanskje hadde jeg gått tilbake igjen til journalistikken. Den største utfordringen du har som kommunikasjonsrådgiver når du jobber mot fageksperter er å vinne og bevise at du gjør deg fortjent til respekt og anerkjennelse for at det er verdt å bruke tid på deg. Her har jeg tenkt til å foreslå 6 roller du kan ta som kommunikasjonsrådgiver som lykkes, som tar utgangspunkt i den spesielle kompetansen som du har. Vær en gullgraver i ideeleter. Er du forsker og fagekspert, så er det ikke sikkert at du nødvendigvis ser på hva er det i det du kan som er interessant for det, de der ute i samfunnet. Snakk med dem over lunsjbordet, over kaffemaskinen, når det igjen er mulig. Det er blant de tingene i denne digitale tiden som er vanskelig å få til, de ikke planlagte møtene. Men forsøk likevel å ta noen slike litt samtaleprat. Det andre tilbyr hjelp og støtte. Selv om forskere er eksperter på sitt fagområde, så er de ikke nødvendigvis eksperter i å kommunisere det. Det er ikke så lett for en professor, særlig om du er mann, å være ekspert og så plutselig være novise. Være på tilbudssiden tilbyr hjelp og støtte som gjør at de øker sannsynligheten for lykkes. Det tredje er en trener, en coach, det å utfordre, motivere og dyktiggjøre forskeren i å lykkes. Gi ros og konstruktive tilbakemeldinger. Forskere har det til felles med folk flest, er at de liker å bli sett og anerkjent for å gjøre en god jobb. Vær en vindusåpner. Er det noe du som kommunikasjonsrådgiver kan? Er det å se på hva er det som står høyt på agendaen i samfunnsdebatten, og se på hvordan den kunnskapen som er kan knyttes opp mot det. Og den sjette rollen du kan ta er å være en strateg, hjelpe til med å utvikle en plan for forskningskommunikasjon og formidling. Da har jeg tenkt til å runde av. Jeg har tatt med meg en Nobelprisvinner innenfor økonomifaget, en psykolog som vet mer enn de fleste om hvordan vi tenker. Hvis du virkelig ønsker å bli oppfattet som intelligent og troverdig, så skal du ikke bruke et komplekst språk der du kan bruke et enklere språk. Da sier jeg takk for oppmerksomheten, og lykke til med å gjøre kunnskapen mer verdifull for samfunnet. Tusen takk. Du, kan jeg stille deg et oppfølgingsspørsmål? Tusen takk for et utrolig spennende foredrag. Jeg tror at mange forskere kvier seg for å være populærvitenskapelige, fordi de kanskje fordommer forskningen deres. Du er litt inne på det nå med det siste, men hva vil ditt råd til dem være? Rådet vil jo være at du skal ikke gå lenger i å popularisere. Det er viktig som fagperson og forsker å sørge for at du kan leve opp til de forventningene den populære presentasjonen har. Det skal kunne etterprøves i form av kildene. Samtidig så trenger det ikke å starte ut med alle forbeholdene og nyansene, for da har du garantert tapt. Det er ikke slik. Forskningen har ikke noe særlig verdi for samfunnet hvis den forblir en godt bevart hemmelighet i forskningstidsskriftene, som nesten ingen leser.
den må løftes ut av tidsskriften, og jeg tenker i hvert fall, er det min erfaring, at forskere er de som er nærmest til å fortelle historien om kunnskapen, og også reflektere sammen med de som kan ta den i bruk, hvordan den best kan omsettes i en bedre praksis. Ja. Takk skal du ha. Tusen takk. Da skal vi over til neste innleder, og det er da Marit Simonsen. Hun er redaktør i Store norske leksikon. Hun skal være med oss på Zoom, og jeg håper at hun er klar der, og at det skal funke bra. Jeg ser det i hvert fall i skjermen her fra Vitensenteret. Du har jobbet i mange år med vitenskapsformidling, og du er leder foreningen for Skepsis. Ja, det var en gang. Ja. Du var en gang, ja. Det er mange måter å formidle på, og mange typer. Vi har jo alle mange forskjellige typer som vi formidler det vi holder på med. Men du skal snakke litt mer om dette, og du skal også utfordre oss litt, har jeg skjønt, på hvilken formidletyper som kanskje også mangler. Så da gir jeg ordet til deg, Marit. Vær så god. Hyggelig å se deg. Takk. Takk. Skal vi se, da skal jeg få opp denne deleskjermen. Sånn, og så må vi bare vise spillene. Sånn, vet du. Ja, som det ble nevnt, da, så heter jeg Marit Simonsen, og jeg jobber til daglig i Store norske leksikon. Oi, sånn, er den satt på sånn der autofart, skal vi se. Ja, jeg skriver også en spalte som heter Uviten i Aftenposten hver fjerde uke. Jeg kommer til dere fra Zoom fordi at jeg er dessverre litt syk, men jeg satser på å klare meg gjennom disse 12 minuttene her. Så dere får bare henge med. Jeg begynte jo som mange andre som driver med formidling som formidler, fordi jeg egentlig ble litt indignert over at det ikke var noen som hadde fortalt meg om alt det magiske som jeg lærte da jeg begynte å studere biologi. Og den indignasjonen, den har jeg møtt på mange ganger, spesielt når jeg møter humanister og altså folk som ikke er naturvitere, da, så blir de ofte litt indignert. Så det er tydelig at det egentlig er en hunger for naturvitenskap der ute, som det rett og slett er litt manko på. Og derfor er jeg veldig glad for at vi er midt i en fantastisk formidlingsbølge. Så hipp hurra for det, og hipp hurra for alle dere som driver med formidling. For nå ser vi at de siste årene så har det vært masse fokus på formidling. Vi ser at kursinga fra for eksempel Audun Farbrot, fra disse formidlingsemnene på universitetene som har blitt satt opp, sånn som MNKOM ved UiO, satsning på kommunikasjonsavdelinger, formidlingspriser, Forsker Grand Prix, generell jubel for formidling i alle kanaler, begynner å bære frukter. Så klapp, klapp til alle som bryr seg om formidling. Det har jo egentlig vært tørke i en del år, ikke sant? Så som jeg nevnte, da jeg vokste opp, så ble jeg indignert over alt som, all kunnskapen som jeg ikke hadde hørt om. Men så er det altså formidlingsbølge. Og spesielt de siste 5 årene så vil jeg si at det har rent ut gode naturvitenskapelige bøker. Kanskje sånn som de fra Anne Sverdrup Tygeson, fra Henrik Svendsen. Og det har jo vært, altså jeg har bare satt og tittet gjennom stipendtildelingene fra Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening. Og der er det plutselig blitt en god del naturvitenskapelige bøker. I den grad, faktisk, at det nå finnes 3 norske bøker om periodesystemet. Det synes jeg er ganske herlig. Og at på til så er det en av de som har vunnet Brage-pris. Så det er jo tydelig at naturvitenskapelig kunnskap har begynt å finne en slags plass ute i verden. Så, da er det bølge. Det vrimler av formidlere. Og da er det altså så mange at vi kan begynne å skille mellom de ulike typene, ikke bare si at noen er en formidler. Så jeg tenkte å snakke litt med dere om hva slags forskjellige typer som finnes. En av typene er smell og bang-typen. Da tenker jeg på folk som bruker mye sånn kjemi, for eksempel. Altså, dette her er sånn elefant-tannkrem, som er en enkel kjemisk reaksjon som er ganske morsom for unger å se. Jeg tenker på folk som Knut Jørgen Rød Ødegård, en stund siden vi har hørt fra han, men han var i hvert fall en smell og bang-type. Det er mye liv og røre, det er store ting, det er ekstreme ting. Her er en bok som vel er ute i disse dager, som også er en sånn smell og bang type formidling, nettopp som fokuserer på rekorder, ikke sant? Det fokuserer på det som er dramatisk. Faktisk vil jeg si også at mange av disse vitensentrene som finnes, de er litt smell og bang formidling. Her er det en elev som deltar i spillet Guardians of the Cells, ikke sant? Det er interaktive elementer, det er litt sånn filmjargong. Dette er jo åpenbart spiller jo på liksom, kjente filmer og sånn da. Så det fine med smell og bang formidling, det er at det er litt sånn enkelt, det er kjapt, det er veldig umiddelbart appellerende,
Og det når veldig lett ut til folk som kanskje ikke vet at de bryr seg om vitenskap, nettopp fordi det litt sånn store verdier og sånn da. Bæsj og lort også et element inni der ofte. Jeg biolog, så da det ofte bæsj og lort som gjelder da. Og sex. En annen type formidler, det faktaboksformidlere. Her har jeg hentet ut et bilde, litt uskarpt ser jeg, fra årsmeldingen til Store norske leksikon. Og du kan se at vi brukes jo veldig ofte i faktaboks-sammenheng, vi med i leksikonet. Så leksikon jo en type kunnskap som liksom nøktern, den ryddig, saklig, du trenger liksom ikke forholde deg til hvem det som formidler her, det bare, du skal kunne stole på det som står der, og det liksom bankers. Hvis du først har finnet fram til det du lurer på, så svaret der. Noen andre som gjør dette her veldig bra, det foreningsnettsider, det grupper som bryr seg om ett tema veldig mye. De har veldig ofte en side, eller en gruppe med sider på sine nettsteder, som formidler på akkurat den samme måten. De gir veldig nøktern, ryddig informasjon. Dette jo en type forskningskommunikasjon som svarer på spørsmål som folk allerede har. Så har du det litt motsatte, som jeg også vil si en type faktaboksformidling, og det faktaformidling gjennom type quiz. Ikke sant? Einar Tørnqvist, han en typisk faktaboksformidler. Han kommer med sånne små nuggets av kunnskap på en trivelig måte. Her det jo bare sånn, det liksom opp ned faktaboks da. Du begynner på en måte med, du må kunne svare før du egentlig kan godta spørsmålet da. Så det som fint med faktaboksformidlere, det jo at det liksom nøkternt, det ryddig, det saklig. Det lett å forstå det vanligvis, fordi det liksom så enkelt satt opp. Kanskje med unntak av kvist, da, som litt bakvendt, men det også nyttig. En utfordring da, med både smell- og bangformidling og med faktaboksformidling, det at de ofte mangler kontekst. Ikke sant? Det disse nuggetsene, det bare sånn, her det noen som smeller, og så vet du egentlig ikke hva dette her betyr i verden. En annen gruppe formidlere, det faktasjekkerne. Det klassiske eksempelet her nå for tiden må jo være faktisk.no. Det som kjennetegner faktasjekkerne, det at de ikke sitter inne med kunnskap som de buser ut med. De tar påstander som finnes i verden, og så møter de det, ikke sant? De går gjennom ting som allerede finnes i verden. Så de svarer alltid på et eller annet. Andreas Wahl i Folkeopplysningen et annet eksempel på sånn faktasjekking. Da tar man et eller annet tema som finnes, hvor det påstander som svirrer rundt der, prøver å ta det inn og finne ut hva som egentlig stemmer. Og det et helt univers av faktasjekkere. Det jo masse nettsteder som driver med det, Snopes i internasjonal sammenheng. Men det også masse bloggere sånn, som imøtegår ulike påstander. Dette her det landskapet hvor skeptikerne bor. Det ble nevnt at jeg har vært leder i foreningen Skepsis. Dette da den typen skeptiker som jeg var, liksom faktasjekker. Det som fint med faktasjekkerne at de imøtegår alt det ræle som ufortrødent lekker ut i verden. Og derfor trenger vi også ganske mange faktasjekkere. Det jo kjent at en løgn reiser halve jorda rundt før sannheten har fått på seg buksene om morgenen. Det jo også et sitat da. Det et sitat som jeg måtte faktasjekke hvem som hadde skrevet eller hvem som hadde opphavet til. Og det viser seg å være Jonathan Swift faktisk på 1700-tallet, men da i formatet Falsehood flies and the truth comes limping after it. Det synes jeg veldig fint. Faktasjekkere tar faktisk ofte med litt kontekst når de går gjennom vurderinger, da, fordi at det, ofte så det premisser som mangler og sånn, hvis det feilaktige påstander som svirrer rundt ut i verden. Men problemet med faktasjekkerne, det at uansett hvor sympatiske og trivelige de sånn som Andreas Wahl for eksempel, eller andre folk, så fremstår de likevel ofte litt sånn kalde og kjipe og usympatiske. Det ikke liksom, det ikke den personen du har lyst til å være nødvendigvis da, i et middagsselskap, og være han som kommer med pekingerne og sier faktisk. Og det jo i kritikkens natur, ikke sant? De som driver med faktasjekking, de prøver å bedrive kritikk i formen av å skille det gode fra det dårlige. Men folk tenker jo på kritikk som det å være negativ. En annen type formidlere, det kommunikasjonsfolk. Det som kommunikasjonsfolk kjennetegnes ofte av at det litt nært journalistikken, og bruker ofte journalistikkens grep. Så jeg synes forskning.no egentlig et sted som, det jo masse stoff av kommunikasjonsfolk her, i tillegg til egen journalistikk, så klart.
Det som er med kommunikasjonens det typiske, da, det er jo at det er liksom folkenært, det er gjerne litt aktuelt, det er litt løpende, det henviser til personene, sånn som Audun Farbrot også nevner, ikke sant? Det er lurt å stille spørsmål og sånn. Og her får man også ofte litt med om kanskje forskningsprosessen, da. Det som kanskje er litt forvirrende her er jo at det ofte kommer ut som enkeltstudier. Nå har vi funnet ut dette, nå har vi funnet ut dette, oi, det var vi sånn i stedet. Så det er kanskje et lite problem, da. Så kommunikasjonsfolkene, de holder jo gjerne forskerne i hånda, det er superviktig. Men utfordringen er jo det behovet for noen ganger sånn tabloidisering, forenkling, overdrivelse. Og også her så mangler også kontekst. Selv om, sånn som Audun snakker om, da, at man skal prøve å fortelle hva ting betyr, så blir det ofte sånn, nå har vi kanskje funnet et nytt antibiotikum, det er dritviktig. Men det man også burde kanskje tenke litt på, det er de litt lengre linjene. Hva betyr dette her egentlig, hvis vi hadde stilt dette spørsmålet om 5 år, er dette noe vi skal tenke på da? Så det blir litt sånn en hurtig mølle noen ganger da. Det er jo en kompleks sak, det er jo minst like viktig at dette her kommer ut. En annen sjanger av formidlere, det er forskere selv, når de holder på med å fortelle om ting. Dette er jo typisk forskere som uttaler seg i medieoppslag, eller sånn som her, Anne Spurkland, som er professor i medisin, som driver bloggen Immunglimt. Det er ganske mange forskere som skriver blogger selv. Som biolog så følger jeg også med på insektøkologene ved NMBU. Og det som er fint med denne typen formidling er jo at det er faglig som oftest ganske rent og ryddig. Det ligger tilgjengelig. Spurkland sin blogg ble jo plutselig hyperaktuell. Hun har skrevet masse om immunologi her, og så kommer koronapandemien, og så kan man lese om det der. Det som er et problem med forskere, som jo Audun også nevnte, det er jo at de ofte ikke tør å fortelle hva dette her kanskje betyr i verden. Ikke sant? Det er, man prøver, forskerne er litt tilbakeholdende, prøver å holde igjen og si bare det de vet. Og det er jo veldig forståelig, men det er kanskje noe vi trenger. En annen type formidler, det er de personlige. Dette her er en trend som kommer fra amerikansk populærvitenskap, der hvor forfatteren ofte skriver seg inn i fortellingen mens de forteller om kunnskap. En sånn formidler, det er Henrik Svendsen, som er fra UiO. Han skriver ganske personlig, og han skriver også veldig mye om forskningsprosessen sin. Det er sånn som i boka Stein på stein, der er det på en måte en forskersprosess, og man følger han som menneske som opplever forskjellige ting, hvilke snublesteiner han møter, og så videre. Men den som er nesten personliggjøringen av den personlige fortellertypen, formidlingstypen, det er Sunniva Rose. Sunniva formidler jo om kjernefysikk, men hele hennes formidling er jo egentlig bygget på hennes historie som eks-ballettdanser, rosa-blogger og realfagsstrever. Og jeg synes det er ganske talende. Altså, dette her er en bok om kjernefysikk. Dette er forsiden til boka hennes som kom nå i høst. Og hva er det man ser her? Det er rosa. Det er et polert bilde av en flott dame. Ikke sant? Det er en ganske annen måte å formidle kjernefysikk på, hvor hennes vesen er en stor del av det. Stor del av det som gjør kunnskapen appellerende og interessant. Så en fin ting med sånne personlige fortellinger er jo at ofte så kommer mer av prosessen i hvordan man forsker og finner ut av ting frem. Og det er en kjempeviktig del av det å få folk til å forstå mer om hvordan vitenskap funker. Det viser også ulike typer mennesker som blir forskere, sånn som Sunniva, ikke sant? Og det viser relevansen av kunnskap for ulike typer personer. Så det er kjempeviktig. Problemet her, det er jo at personliggjøring og heltedyrkelse ikke egentlig har noe innenfor vitenskap å gjøre. Sånn strengt tatt. Men det har egentlig noe å gjøre i formidling å gjøre, og noe å gjøre i samfunnet. En type formidling som svarer på noen av de tingene som jeg har snakket om her, det er de som vi kan kalle for kontekstmakerne. Når de formidler, det er sånne folk som Dag Hessen, når han skriver en bok, så er det liksom alltid med litt grann idehistorie, han trekker lange samfunnshistoriske linjer, han trekker ofte opp liksom, hva betyr dette her for samfunnet, han kan skrive om liksom, filosofiske implikasjoner, eller, ikke sant? Han er veldig flink til å sette ting i en mye større kontekst. En annen som gjør det er Anne Sveindrup Tygeson, hun har jo også seilt opp med masse aktualitet. Og det er litt derfor jeg tok fram dette bildet her av henne på Lindmo. Det er fordi at hun mestrer dette her med å gjøre det nært.
Men hun forklarer også hvordan vi bruker naturen, ikke sant? Hun forsker på insekter og insektøkologi, men forklarer implikasjonene av dette her for, for naturen på en måte som trekker det opp til hvordan vi lever i den. Ikke bare om hvordan naturen er uten oss. Så kontekstmakerne gjør jo en viktig jobb med, nettopp med å flytte disse problemstillingene nærmere mennesket. Så hvem er det som mangler her da? En viktig ting å ha med seg, det er jo at altså problemet her, det er at når man formidler, så er det ikke bare å fylle på fakta. Folk er ikke tomme bøtter, hvor det bare hvis faktaene når dem, så blir de kunnskapsrike. Sånn er det ikke. Folk kommer til kunnskap med ulike forutsetninger. Man må forstå tilhørerne sine. Man må forholde seg til deres utgangspunkt, deres interesser, deres verdier og deres personligheter, faktisk. Det gjør jo at forskningsformidling ikke bare handler om volum, det handler om nettopp det å få med seg hvem folka er også. Forskning ses også ofte fjernt, som fjernt fra folk og folks liv. Og vi er kanskje mer vant med å få med oss info fra rosabloggerne. Så ikke sant, Sunniva sitt grep med å være en ekstremt sånn tilgjengelig person som ikke ser ut som en sånn person som bor i et elfenbenstårn, det gjør det faktisk litt nærmere. Andre grep som det som sånne ting, det er for eksempel Anne Spurkland sin Frie kaker, som er en kakebok som forklarer kjemi gjennom kakebakking. Og når kunnskapen er fjern fra folks liv, så har det mange problemer og implikasjoner. Det er veldig, veldig viktig med denne konteksten. Her er det et eksempel, ikke sant? Det er noen som har fått en skoleprøve. Hvem er dette her? Hvem er det dette er bildet av? Og så svarer eleven, get the images. Da mangler du liksom konteksten for kunnskapen, selv om du har finnet et svar som ser ut som det er det riktige. Du må på en måte ha litt grann kunnskap om verden for å forstå hva som er den relevante kunnskapen. Så jeg nevnte da flere formidlingstyper som ofte mangler kontekst for kunnskapen, sånn som faktaboksformidling. Jeg er litt urettferdig der, da, fordi for eksempel leksikon, jeg må jo si det, leksikon, vi gir jo ofte konteksten til type sånn løsrevne nyheter. Og kontekstmakerne er veldig gode på det her, men det er rett og slett for få av de. Vi trenger flere kontekstmakere. Kontekstmakerne kan jo også bidra til å bli litt mer sånn politikktolker. Det er en ting som ofte mangler nå. Vi har masse kunnskap, og så er det ikke så lett å få folk til å ta beslutninger basert på den kunnskapen. Så det trengs noe bindeledd imellom her. Noen ganger så er forskere nødt til å tørre å si hva funnene sine betyr. De har lov til å sette opp premisser og sånt for det, ikke sant? Hvis dette, så, sånn og sånn og sånn, og her er de en stor sekk med ukjente ting. Men man kan tørre å uttale seg om hva ting betyr i verden litt oftere. En annen ting er at følelser faktisk er mer overbevisende enn fakta for veldig mange. Veldig mange av oss, vi skulle tro at når mennesker bare får masse fakta inn, så endrer vi mening. For eksempel da jeg var sånn 14-15 år, så begynte jeg å tenke på om jeg skulle begynne å røyke, for det var det noen på ungdomsskolen som drev med, og jeg tenkte at jeg synes faktisk det lukta godt, sånn var det. Men da tenkte jeg på forbilder i livet mitt, enn så mange anti-røykekampanjer som var rundt meg. Det jeg tenkte på var forbilder i livet mitt, og om de klarte å være kule uten å røyke. Og siden de klarte å være kule uten å røyke, så begynte ikke jeg å røyke. Ikke sant? Veldig ofte så handler ikke beslutningene folk tar om rene fakta. Det handler om hvordan vi føler det om mennesker rundt oss, eller om de som forteller oss om noe, eller den slags ting. Da. Så formidling, innenfor formidling så trenger vi folk som vi har lyst til å være på lag med. Skeptikerne, altså sånne folkeopplysningen og faktisk ennå og sånn, det er jo en litt sånn, det er jo mange som synes det er litt kjipt da. Så man trenger egentlig litt sånn hjertevarme, søte, sympatiske folk. Jeg synes at jeg skal trekke frem Anne Sverdrup Digesson i det eksempelet her, for hun er bare så utrolig søt nerd som folk blir veldig sånn glad av å se på og prate. En ting til vi trenger å snakke om, det er forholdet vårt til kunnskap. Rett og slett kildekritikk. Hvordan man skiller god og dårlig vitenskap. For når klimafornektere og 5G-konspirasjonsteoretikere også viser grafer og bruker de samme termene som vitenskaperne, så må vi ut og rydde. Vi må lære bort god statistikk, vi må lære bort mer metakunnskap. Folk må lære seg å skille hva som er god og dårlig forskning, og hva som egentlig ikke er forskning i det hele tatt, men bare misvisende tall.
For folk tror ofte på vitenskap hvis de bare kan være sikre på at det er det de har foran seg. Men alt for ofte så er det forvirrende, ikke sant? De velger feil kilde. Alt for ofte så virker også den kunnskapen som vi har irrelevant, fordi man ikke har knyttet det til hva det betyr i folks liv og hva det betyr i samfunnet. Så de som mangler, synes jeg, det er flere kontekstmakere. Folk som trekker koblinger mellom løsreven forskning og verden. Politikktolker, om du vil kalle det det. Vi trenger faktisk hjertevarme, sympatiske, karismatiske personligheter. Selv om det er litt sånn fyfy innenfor vitenskapen å være personfokusert, så trenger man det. Det er psykologisk viktig for at kunnskapen skal nå ut. Og vi trenger også flere gode metakunnskapslærere. Folk som klarer å formidle hva som er bra og dårlig. Så da stiller jeg bare spørsmålet da. Er du med? Tusen takk, Marit. Det var utrolig interessant, og jeg bare lurte på hva slags type er du selv, eller hva slags type har du vært selv? Nei, jeg har jo vært en sånn skeptiker da. Jeg prøvde jo å være en sånn hjertevarm skeptiker som satt og smilte mens jeg var sint. Og så holdt jeg på å inkludere masse bilder av katter fra internett, for jeg liker også å kommunisere med memer. Det fant jeg ut at det ikke var tid til på 12 minutter. Tusen takk skal du ha for at du ble med oss her denne morgenen. God bedring. Takk. Da skal vi over til neste innleder, og det er deg, Katrine Rolig. Du er stipendiat ved Medisinsk fakultet ved Universitetet i Oslo. Vi ble klar over deg fordi du deltok i Forsker Grand Prix i høst, og da, vi har fått vite at du fikk hjelp av kommunikasjonsrådgivere da du skulle formidle, og du lærte deg blant annet å spisse budskap og ta i bruk deg selv på scenen. Og ja, du er vel ganske fersk, og liksom, jeg tenker at det, også litt sånn det kan også være veldig inspirerende for de som ser på at her er det, altså hvilken vei du har gått da. Så ordet til deg, vær så god, velkommen til oss. Ja, tusen takk. Tusen takk for at jeg har blitt invitert til dette veldig viktige webinaret. Ja, jeg er ganske fersk. Dette foredraget mitt, eller denne fortellingen min, den heter Reisen fra stipendiatkontoret til scenen, og det er erfaringer fra Forsker Grand Prix. Forsker Grand Prix er en formidlingskonkurranse blant doktorgradsstipendiater i Norge, hvor man da konkurrerer om å bli den beste forskningsformidleren i Norge. For min del så var ikke dette det at det var en konkurranse var ikke derfor jeg valgte å sende inn en søknad for å være med på denne formidlingskonkurransen. Det var for å lære mer om formidling. Fordi jeg satt på stipendiatkontoret, og inni meg så hadde jeg et slags brennende engasjement for å formidle forskningen min mer ut. Samtidig så synes jeg det var kjempeskummelt. Fordi jeg kunne for lite om det, følte jeg. Jeg hadde vært på kongresser og fortalt om forskningen min mer blant fagfeller. Men dette å nå ut til folket, det følte jeg var skikkelig skummelt. Så tenkte jeg, kom jeg over dette her med Forsker Grand Prix, som er en del av forskningsdagene, som da er en måte å få forskningen ut til folket, som jo er kjempeviktig. Så jeg meldte meg på, sendte inn en søknad til universitetet som man da gjør, og så dumpa den e-post da inn i mai, hvor jeg da hadde blitt valgt ut å være med på denne konkurransen. Og så tenkte jeg, nei, men Katrine, hva er det du har gjort nå? Dette betyr at du skal stå på latter i september og faktisk snakke til folk. Tør du det? Gikk en runde med meg selv, og så tenkte jeg litt, også har jeg tid til det? Og så heldigvis så sa jeg ja til å være med, for det har vært så morsomt, og det har vært kjempelærerikt. For det er som du sier, det er en læring i å formidle forskningen på et språk som folk forstår. Og samtidig så er det en måte å bli litt tryggere på seg selv og det man står for da, i forskningen. Så vi startet i juni, hvor vi da hadde samlinger med kommunikasjonsrådgivere, proffe folk. Og så hadde vi også møte med skuespillere for å vite hvordan vi skulle te oss på scenen og bruke kroppsspråk. Og så en annen viktig erfaring som jeg fikk gjennom denne perioden i Forsker Grand Prix, det var også å møte mange andre stipendiater fra
andre fagfelt. Og bli kjent med deres forskning og hvordan de kommuniserer sin forskning, som var utrolig lærerikt, for du blir jo litt sånn blind kanskje på ditt eget fag, og så blir man litt sånn sittende i sine faggrupper da. Så det er, så jeg tror kanskje at vi forskere kan gjøre litt mer, forene oss litt mer med andre fagfelt og lære litt utad. Og en annen ting som var veldig fint med Forsker Grand Prix, det var å du ble hele tiden møtt av kommunikasjonsrådgiverne og representantene fra Universitetsalliansen med en sånn trygghet. For det er klart, dette var skummelt. Det var skummelt for meg å skulle stå på scenen, stå og bruke meg selv. Jeg endte opp med en rød joggedress på latterscene, som var ganske sånn langt utenfor min komfortzone fra stipendiatkontoret, skal jeg si. Men de ga deg på en måte en sånn grunntrygghet på at det du står for, det du gjør, det er forskningen din. Fordi vi hadde hele tiden vår faglige mening i forskningen, men så fikk vi hjelp til å omformulere språket vårt til et språk som var forståelig. Så jeg fikk jo hjelp med ordbruk, som jeg kanskje aldri ville tenkt på å bruke da, fra kommunikasjonsrådgivere. Så som stipendiat så vil jeg absolutt anbefale å melde seg på Forsker Grand Prix. Da kan dere gå inn på universitetets nettsider, på det universitetet dere tilhører, for det er hvert universitet eller hver region i Norge har jo sin regionsfinale. Så får man utrolig god hjelp til å få forskningen sin ut til folk og bli litt tryggere på forskningsformidling, som jeg kjenner at jeg kommer til å bruke masse fremover, fordi jeg kjenner nå at jeg fra å være litt sånn litt redd for å formidle, så er det sånn at nå gleder jeg meg til å formidle forskningen min. Jeg kjenner en sånn boblende følelse at dette har jeg så lyst til å snakke mer om, og da kan jeg bruke noen av de teknikkene som jeg lærte på Forsker Grand Prix. Og så er Forsker Grand Prix også et viktig konsept som for folk, da, for jeg fikk jo tilbakemeldinger etterpå av folk som hadde vært og sett på Forsker Grand Prix, hvor morsomt det var å se forskning bli omgjort til på en måte, ikke en Grand Prix-låt, men 4 minutter med faktaformidling som er litt morsom, men samtidig seriøs. Så det gjelder jo også publikum der ute, da. Gå og se på Forsker Grand Prix. Det ligger jo ute på, etter hvert vil det ligge ute på kunnskapskanalen på NRK. Så det var vel litt mine erfaringer med å være fersk i forskningsformidlingsgame. Kan jeg bare stille deg et spørsmål, et oppfølgingsspørsmål? Av de typene som Marit snakket om i sted, hvilken vil du tenke at du er? Eller sånn som du har blitt kjent med deg selv og din egen forskerformidling? Er du en sånn faktaboks, faktasjekker, eller er du en personlig, legger du det mye av deg selv inn i det, eller hvordan gjør du det? Jeg tror kanskje det er en god mix. Ja. På Forsker Grand Prix så ble jeg jo litt personlig, fordi jeg forsker på trening hos hjertetransplanterte. Og det er klart at da har man jo litt bilder av den hjertetransplanterte inni seg, og så er jeg også en treningstype, så det ble på en måte det at jeg stilte opp i joggedress var litt min identitet, ja, som opptatt av trening og folkehelse. Ja. Og så er det dette her å få snakke om de hjertetransplanterte på en litt sånn personlig måte. Hvem er disse menneskene, og hva skal vi gjøre for å bedre deres liv gjennom forskning på trening? Så jeg tror det er en litt sånn fakta og personlig, vil jeg si. Ja, for det er vel sånn at jeg vil tro at de aller fleste forskerne, de brenner for sin egen forskning. Og det å finne et språk da, som du da har funnet ved å formidle det ut, at du får en respons, da kommer man inn på den kommunikasjonen som Audun Farbrot var inne på helt i innledningen i dag, tror jeg. Mm. At man liksom møter folk da, og får respons, og da kan man bygge en kommunikasjon. Men jeg synes det var veldig spennende. Tusen takk for at du kom hit i dag. Og vi har ett foredrag igjen, så tusen takk. Takk for meg. Takk skal du ha. Det er min kjære kollega, programsjef Jan Ole Hesselberg. Han er jo den siste innlederen vi har i dag, og du har jo jobbet fulltid med vitenskapsformidling sammen med noen av de vi Marit trukket fram her i stad, men
du er opptatt av at forskningen skal være etterrettelig, men også at formidlingen må være det. Du er opptatt av hva som skiller god og dårlig forskning, og bidratt masse til utvikling på dette området hos oss i Stiftelsen DAM. Men hvilken, jeg må spørre deg da, hvilken type er det du er? Ja, nå ble jeg vel, hvis jeg ikke husker helt feil, så ble vel folkeopplysningen som jeg har jobbet med plassert i, var det faktasjekkerboksen? Så det er vel kanskje litt der, litt en masete, bedreviterske typen. Så. Men vær så god, Jan Ole, ordet er ditt. Takk for det. Jeg skal si litt mer om akkurat det. Jeg skal begynne med to avisartikler, eller nettartikler. Denne her påstår at 7 om dagen med frukt og grønt redder liv. Og så et par måneder senere kommer denne, som sier at mer enn 5 om dagen ikke har noen effekt i akkurat samme, på akkurat samme nettsted, bare med et par måneders mellomrom. Begge de kan ikke være sanne samtidig. Så da er spørsmålet hvilken av de som er mest sanne, hva er det du tror? Og det kan du tenke litt på, for jeg kommer tilbake til disse etterpå. I Stiftelsen DAM så er jo en av våre viktigste oppgaver er å sikre at de prosjektene vi deler ut midler til er gode prosjekter. Så når vi skal dele ut penger til forskning, så er vår oppgave å være et kvalitetsfilter og gi penger til de beste prosjektene, slik at det kommer ut til mennesker dere der ute. Det er en jobb som andre gjør også. På Stortinget så sitter det lovgivere som sørger for å lage et regelverk som skal sikre god forskning, gjennom for eksempel forskningsetikkloven. Institusjonene de jobber også for å formidle forskning på en god måte og gjennomføre god forskning, og det samme gjør forskerne. Alle PhD-kandidater i dag må gjennom et kurs i forskningsformidling. Så har du en aktør til som er veldig viktig, og det er journalistene der ute. De skal sørge for at denne forskningen også formidles til folk flest, ikke bare gjennom vitenskapelige journaler og tidsskrift. Og denne rollen har jeg som sagt hatt i noen år, da jeg jobbet med programmet Folkeopplysningen. Og en av de tingene vi brukte veldig mye tid på der, var å skille god fra dårlig forskning. Det var veldig mye researcharbeid, og noe av det som ofte ble avdekket var at mange påstander der ute som vi har levd med lenge, viser seg å ikke holde helt vann. Jeg skal gi noen eksempler på det. Dette her er en amerikansk forsker som heter Amy Cuddy. Hun ble verdenskjent for å introdusere oss for såkalte power poses. Forskningen hennes viste at dersom du står sånn som hun står der, med myndighet og viser styrke, så blir du også mer selvsikker. Og det skjer noe med hormonnivåene dine, og du blir på sikt et litt annet menneske. Det resulterte i blant annet sånne overskrifter som dette her i norske medier. Denne karen, Brian Wonsink, kjent som matpsykologen, gjennomførte forskning som viste at tallerkenstørrelser påvirker hvor mye du spiser, hvor mye som ligger på tallerkenen påvirker hvor mye du spiser, og også hvordan du holder vinglasset avgjør hvor mye vin du drikker. Felles for begge disse og mange andre er at studiene de bygger på er veldig små, med få deltakere, og de har vist seg å være veldig upålitelige. Så når man forsøker å gjøre de samme studiene på nytt med flere mennesker involvert, så får man ikke de samme resultatene. Og det er et stort problem. Det viste seg å være et problem i ganske mange kjente studier, spesielt fra psykologiens verden, som er mitt fag. Og en som forsøkte å nøste opp i det var Brian Nosek. Han startet et forskningsprosjekt som er nesten uten sidestykke. I 2012 så samlet han 150 forskere, og så gjennomførte de forskerne replikasjoner, eller man gjorde studier på nytt, av alle studiene, eksperimentene som var gjennomført i 3 store psykologitidsskrift. For å se hvor stort var egentlig dette problemet med at man ikke får de samme resultatene på nytt.
I 2015 så ble resultatene publisert i Science, som er et av de ledende vitenskapelige tidsskriftene i verden. Og spørsmålet da var, hvor ofte var det man fikk de samme resultatene som i originalen? Og resultatet var ganske nedslående. I bare 39% av tilfellene så fikk man de samme resultatene. Og det er grunnen til at man bør være veldig skeptisk når man hører om nye ferske funn. Ikke bare fra psykologien, men også fra andre fagfelt hvor dette problemet også viser seg gjeldende. Så spørsmålet er hvorfor skjer dette? Det er flere grunner til det, men jeg kan vise dere en annen stor studie som gir et lite innblikk i dette. Dette er en nederlandsk forsker som satte i gang et annet stort prosjekt. Hun fant fram 105 forskjellige studier som testet effekten av antidepressiva. Disse studiene var sendt inn for godkjenning til Legemiddelverket i USA. Så dette var ikke publisert, det var ikke offentlig informasjon. Det var det Legemiddelverket i USA fikk. 53 av studiene hadde positivt resultat. Det viste at medikamentet hadde effekt, mens 52 viste at det ikke hadde noen effekt eller hadde tvilsom effekt. Så gjorde hun et formidabelt arbeid i å finne ut hva som skjedde med disse studiene, om de dukket opp i den vitenskapelige litteraturen, ble de publisert. Og det gjorde de, men i veldig forskjellig grad. Så alle, med unntak av en av de positive studiene, ble publisert, mens bare halvparten av de negative studiene ble publisert. Og dette er det da offentligheten så. Men det er enda litt verre enn det, fordi det hun også så på var hvordan ble resultatene presentert i de publiserte artiklene. Og det hun fant ut da var at forskerne hadde byttet fokus i flere av artiklene, slik at flere av de negative resultatene ble fremstilt som positive. Det er mange måter å gjøre det på, men resultatet ble at 72% av de publiserte artiklene var positive, mens bare 5 av de var negative. Og en annen utfordring er jo hvor ofte denne informasjonen spres, så hun så også på hvor ofte er det de siteres, disse studiene. Og det hun fant var at de positive studiene ble sitert 3 ganger så ofte som de negative. Så dette er på en måte bildet vi sitter igjen med. Dette er virkeligheten, mens dette er det offentligheten fikk se av de studiene. Og journalistens rolle i dette bør jo selvfølgelig delvis være å hjelpe oss til å se denne delen av verden. Og for å gjøre det så må journalisten blant annet også kjenne til ulike typer studier, for det er noen studier som faktisk jobber for å avdekke denne virkeligheten. Dette er den såkalte evidenspyramiden, og den forsøker å få fram at det er forskjell i kvalitet på studiene. Nedover i denne pyramiden så er det studier med mindre kontroll, hvor det er flere mulige forklaringsvariabler, mens helt øverst i denne pyramiden så ser vi noe som kalles systematiske oversikter. Noen ganger så bruker man begrepet meta-analyser, selv om det er litt misvisende. Men poenget med disse systematiske oversiktene, det er at de er en systematisk og beskrevet framgangsmåte for å finne og vurdere og oppsummere alle enkeltstudier som finnes innenfor et tema. For eksempel innenfor power posing, effekten av power posing. Og det man gjør er at fremgangsmåten beskrives i detalj i forkant, sånn at alle kan se hvordan man har tenkt å gjennomføre studien. Det publiseres gjerne, så man kan kritisere det før de setter i gang med å gjennomføre studien. Man søker etter all publisert forskning. Man søker også etter upublisert forskning, sånn som man så i denne forrige studien, at det er et stort problem at forskning aldri publiseres. Og man gjennomfører da analyser for å oppsummere all forskningen. Så dette har blitt gullstandarden for hvordan man skal oppsummere forskning. Og dette er de viktigste studiene når vi skal se på effekten av forskjellige tiltak.
Problemet er at forskning ikke, den forskningen vi ser ikke alltid er den typen. Så denne studien her, 7 om dagen med frukt og grønt, redder liv, det er en studie som havner ganske langt ned i denne evidenspyramiden. Problemet med den, det den fant, var at det var en sammenheng mellom hvor mye du spiste av frukt og reduksjonen i dødsrisiko. Så de som spiste mer enn 7 om dagen hadde en reduksjon i dødsrisiko på 42% sammenlignet med de som ikke spiste noe. Altså det, de dør jo før eller siden, det er ganske åpenbart, men, de, men innenfor en viss tidsperiode så hadde de da lavere dødsrisiko. Problemet med dette er jo selvfølgelig at det er jo ikke normale mennesker som spiser mer enn 7 om dagen. Det er sånne som det her. Og de gjør mange andre ting i tillegg. De driver og trener og passer på søvnhygiene og alle mulige sånne andre ting som gjør at de lever lenger. Det er ikke bare den frukten de spiser. Og så har vi denne andre studien. Det er en såkalt systematisk oversikt. Her har forskerne gått gjennom all forskning de finner på området og forsøkt å oppsummere den. Og det de finner er at det flater ut etter 5 om dagen, at de ikke ser noen effekt utover det. Det betyr ikke at dette er det endelige svaret, men det betyr at vi kan stole mye mer på den studien der enn på den andre. Så strengt tatt så burde jo man kanskje korrigert den forrige når denne kommer ut. Problemet er at det er de usikre resultatene, de små studiene som havner i media. Det er gjort flere undersøkelser som viser det. En forskningsartikkel fant at det var 234 artikler som omhandlet funn som senere ble motbevist i sånne systematiske oversikter. Så forsøkte de å se hvor mange artikler var det som omtalte de systematiske oversiktene som korrigerte dette bildet fra de 234 artiklene. Og det var 4 artikler. Så har du 4 artikler om den aller beste forskningen, mens 234 artikler som handler om ting da som ble motbevist senere. Og det er et kjempeproblem som gjør at vi sitter igjen med et forvrengt bilde av virkeligheten. Så det er grunnen til at vi får sånne studier, overskrifter som dette er. Nynorsk gjør deg smartere, slik trener du hjernen med enkle grep. Sjokolade gjør deg tynn, slik forebygger du demens. Tospråklighet gjør underverker for hjernen din. Sol gjør deg slankere, og dansing gjør deg smart. Alle disse funnene her er forbundet med høy usikkerhet, og har senere delvis vist seg enten være helt feil, eller at overskriften er veldig, veldig misvisende. Så det er grunnen til at du bør være skeptisk. Mitt råd da, til journalistene er at de bør holde hodet kaldt når de får høre om et funn som er sjokkerende, provoserende, morsomt eller veldig kontraintuitivt. Det kribler sikkert i skrivefoten, hvis det er noe som heter det. Det er jo ikke det. Og i tillegg så bør de lære seg hvilken type studie de skriver om, og hva det egentlig betyr for noe. Akkurat som alle PhD-kandidatene bør, eller må ta kurs i forskningsformidling, så burde kanskje også journalister som formidler forskning ta et lite kurs i forskning. Så hvis de gjør det, og alle vi andre også jobber hardt for å gjøre vår del av arbeidet, så blir det til syvende og sist skikkelig, skikkelig bra, tror jeg. Tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha, Jan Ole. Utrolig spennende, og jeg tror at i hvert fall den eneren der, hold hodet kaldt når du finner det sjokkerende, provoserende, morsomt eller kontraintuitivt, det er jo egentlig det som er oppskrift på en god sak. Eller det som går viralt på nett. Og jeg må si at for min egen del så har jeg gått på mange av de. Altså, hvordan man sitter, man går på sånne ting som menneske hele tiden. Men vi har vel alle et ansvar for å formidle forskning på en etterrettelig måte som mulig, og dere som er forskere har jo et spesielt ansvar for å fortelle mer om forskningen deres. Vi har jo hatt dette seminaret nå i dag fordi vi har en aktualitet, og det er jo at vi i Stiftelsen DAM har delt ut våre forskningsmidler for i år,
30 nye prosjekter fikk støtte, og det jo over, altså, jeg tror det 800 forskerprosjekter som vi gjennom tiden har støttet, så der Stiftelsen DAM bidrar med mange forskningsprosjekter, og vi håper at de som får støtte av oss blir stadig flinkere på formidling, og at vi kan hjelpe til med det. Jeg har lyst til å takke alle, alle innlederne, alle som så på. Jeg håper at seminaret har vært til inspirasjon, og at dere har lært noe som dere tar med dere. Og vi legger jo, som sagt, som jeg sa innledningsvis, så legger vi opptaket tilgjengelig i YouTube, så det er mulig å spre til andre også som er opptatt av dette temaet. Men tusen takk for oss her fra Viten.